Den 2. september i år ble ferskosten Nyr den første matvaren i Norge som er merket med anbefalt av Dyrevernalliansen. Hvilket betyr at osten kommer fra dyr som rett og slett har hatt det godt. Velkommen til Ekko, Marianne Kule i Dyrevernalliansen. Velkommen til deg. Takk. Hvorfor ble osten Nyr valgt som første produkt ut, som er merket som et dyrevelferdsprodukt? Vi i Dyrevernalliansen, vi ønsker å støtte foregangsbønder som har betydelig bedre dyrevelferd. Og da valgte vi denne gården fordi de har et proft opplegg der kalven får være med mammaen sin, med melkekua. Og så blir de skånsomt adskilt etter hvert. Og de går fritt på gården og får være mye utendørs på beite. Mens da i vanlig norsk landbruk så blir jo kalven tatt vekk fra melkekua rett etter fødselen. Og det er jo en kjempebelastning, fordi morsinstinktet, det er jo noe av det sterkeste instinktet som finnes. Mm. Så ved å løfte fram Nyr som produkt, så viser vi at det faktisk går an å ikke følge denne vanlige uetiske praksisen ved å skille mor og kalv, og likevel ha en lønnsom kommersiell produksjon. Er det bare denne ene gården i Norge som lar kalven få være med melkekyrne lenger? Det er en håndfull gårder som mer eller mindre lar kalven få gå med mora, alt fra noen dager til flere uker. Men de er i sterkt mindretall fordi at norske bønder læres opp til at det er i orden og nødvendig å skille kalven fra melkekua, som jo bare er tull, og det ønsker vi å sette fokus på ved å løfte fram foregangsbønder. Det er bare tull, det må du få svare på, Birte Usland. Du er styremedlem i Norges Bondelag, du er selv melkebonde. Hva gjør du når kalven blir født? Ja, altså, jeg tror det er viktig å huske på at det er mange veier til god dyrevelferd, og at vi må ha det i bakhauget når en tenker på den praksisen som blir valgt. Og hos oss så tar vi vekk kalven med en gang, som de fleste i Norge og den vestlige verden gjør. Og hvorfor gjør du det? Ja, det er jo en sum av mange hensyn som tas, og det er klart når vi gjør det, så tar vi jo på oss et stort ansvar i forhold til at kalven skal ha det bra. Så du gjør det for kalven sin skyld? Ja, jeg gjør det for mange sin skyld, men jeg får tilbake en mer oversikt og bedre kontroll på det dyret, kontra når det går i en stor flokk. Nå snakker du om melke. Hvilket dyr da? Kalven eller mor? Kalven. Ja, kalven. Mor er jo for så vidt, men mest kalven da. Ja, men moren da, hva med morsinstinktet? Det er ikke det veldig unaturlig å skille mor og kalv rett etter fødsel? Ja, og jeg har jo fundert mye på det der, for det er jo av de tingene som man diskuterer og funderer på, det gjør vi rett. Erfaring tilsier at du gjør det med en gang, da er det ikke knyttet noen bånd. Etter dager og uker så er det knyttet bånd. Da blir det mye vanskeligere å skille. Så det er vanskelig uansett hvor tid du skal gjøre det. Jeg har sett forskning på at de ser på at kalven kan være sammen med mora om natta, fra skilt om dagen for eksempel, og så videre. Så det foregår forskning på dette, så det kan jo være at kunnskap kommer til å endre, men foreløpig så er det min konklusjon ut fra erfaring at å gjøre det med en gang er det minst stress for alle. Ja. Vi får gå litt videre. Hva er det dere håper å oppnå, Marianne Kule i Dyrevernalliansen, med å merke produkter med en anbefaling fra Dyrevernalliansen? Mm. Som fagleder hos oss så er jeg opptatt av å snu norsk landbruk i en mer dyrevennlig retning. Og da er det jo nettopp det her å gi foregangsbønder med den ypperste kunnskap om hva som faktisk er både dyrevennlig mulig og kommersielt gjennomførbart, og løfte dem fram og gi dem mulighet til å tjene inn den merkostnaden det koster å satse på dyrevelferd. Og så ønsker vi å gi norske forbrukere og matbransjen, dagligvarehandelen, mulighet til å skjønne hvilke produkter de skal velge som er fra bedre gårder. Og det siste vi ønsker er jo nettopp da å skape samfunnsdebatt, sånn som her i studio i dag, om at det er behov for matmerking og bedre informasjon i samfunnet om hva som er bra dyrevelferd. Dere startet altså med å merke denne ferskosten Nyr fra 2. september. Det er kun ett produkt dere har merket så langt. Mm. Jeg har skjønt at det er et slags pilotprosjekt. Nettopp. Ja. Hvordan har reaksjonene vært på denne første?
Vi har fått veldig mange positive reaksjoner fra folk flest, som har savnet å vite hva de skal velge i butikken når de er opptatt av dyrevelferd. Nordmenn er jo generelt opptatt av å unngå å støtte opp om lidelse, så de ønsker en merkeordning. Og så har vi også fått en del henvendelser fra bønder, som ønsker å gjøre noe annet enn det som er standard billigste løsning i landbruket, men da sliter med å få dekket de merkostnadene fordi de selger produktene sine som tilsynelatende vanlige produkter i butikken. Ja. Birte Husland i Bondelaget, hva synes du om ideen om å merke norsk mat for dyrevelferd? Ja, altså vi tar gjerne denne samfunnsdebatten eller den samtalen rundt dyrevelferd. Men jeg synes det er viktig å huske på at norsk lovgivning rundt dette er i verdenstoppen. Du kan sammenligne med hvilket land du vil, og norske bønder kommer best ut. Og da vil du gjerne betyr ha det at det er bra nok, eller? Det betyr at det er et viktig fundament for den samtalen vi skal ha. Og at vi må ha det som et premiss for hva vi skal snakke om. Og så tar vi gjerne den samfunnsdebatten, og jeg er jo ikke imot en merkeordning i seg selv, men vi synes kanskje at denne er litt vanskelig å beholde seg til, i og med at det er ingen åpne kriterier, det er ingen tanker om kontroll, det er ikke noe demokratisk forankring, og så videre, som gjør at, sånn som vi ellers bygger opp dette samfunnet og lovverket, så er alt åpent og demokratisk og gjennomsiktlig. Og det mener du ikke dette er? Nei, det er det jo ikke. Vi vet jo ikke kriteriene engang. Så det er hva er kriteriene deres, Marianne Kulle? Oi, det var en litt artig vinkling på det hele. Fordi akkurat denne gården, Grøndalen gård, er en av de melkekugårdene i Norge som er best dokumentert om driften. Den er jo da en foregangsgård som er brukt i internasjonal forskning, nettopp på hvordan man kan la ku og kalv gå sammen på en skånsom måte. Så den er både vel dokumentert, og vi har også skrevet flere artikler om driften. Nå er jo det her et pilotprosjekt, så vi starter med en gård, og da tar vi selvfølgelig ikke og har masse byråkrati rundt med å lage en standard som med kriterier for alle gårder i landet, hva eventuelt dem skulle oppfylle for å være med. Regelverket som hun var inne på, det norske regelverket, er det godt nok når det gjelder dyrevelferd? Norske regelverk, de er jo på et minimumsnivå. De tillater intensiv drift der dyrene er avlet for å presses til å yte mest mulig for minst mulig penger, til å være inndørs i trange binger og båser i et nakent miljø gjennom hele vinteren. Halvparten av norske melkekyr står jo bundet på bås, mesteparten av livet. Så det her er jo minimumsreglene vi snakker om, og sånn sett så skiller vi oss ikke så mye fra land vi ikke liker å sammenligne oss med. Så det er på en måte en blindvei diskusjon å fremstille norsk landbruk som et glansbilde, men det er jo forståelig at Bondelaget ønsker det, for deres rolle er å beskytte norske bønder fra billige importprodukter. Vi har også med oss en annen bonde. Og lærer på telefon fra Nissedal i Telemark, som har tatt pause fra de 18 elevene på landets aller minste skole for å være med oss. Velkommen, Karianne Nordbø. Jo, hei. Takk skal du ha. Du er sauebonde. Hva mener du, bør vi dyrevelferdsmerke maten vår? Jeg tenker at på sikt så kan det hende at det finnes gode ordninger for å gjøre det. Men sånn som det er i dag, så er jeg egentlig fornøyd med at vi i større grad kan spore tilbake igjen til gårdene hvor maten kommer fra. Det er jo da Mattilsynet med på å jobbe fram. Så jeg blir litt Ole Brumm i dag, fordi jeg er bonde selv og driver med sau. Så lamma mine går ute hele livet. Sauene er inne i fjøset om vinteren. Så det er klart at jeg synes det å være sauebonde gir jo noen tanker om dyrevelferd det også, og jeg er veldig fornøyd med å spise lammekjøtt. Jeg synes det er flott å spise elgkjøtt. Som elgen har jo hatt det godt i norsk natur. Og jeg kjøper eggene mine opp hos en nabo som har høner, og jeg reiser til Fyresdal og kjøper gris fra frittgående gris som har gått ute hele sommeren. Så det er jo helt klart at jeg innrømmer at som forbruker så er jeg veldig opptatt av dette her. Men jeg er litt enig med de begge to, for jeg synes at norsk landbruk er bra som det er, men jeg er veldig bekymret for fremtiden og med en regjering vi har nå som ønsker en økt industrialisering av norsk landbruk.
Det bekymrer meg. Den utviklingen vil jeg ikke være med på. Du sa også til meg før denne sendingen at du selv kjøper ikke norsk avlet gris eller kylling i butikkene. Hvorfor ikke? Jo, jeg gjør det. Jeg kan gjøre det en sjelden gang, men jeg prøver, jeg unngår det, for jeg kan unngå det. Hvorfor? Det er fordi at kylling og gris i Norge ser stort sett ikke sola. Det produseres i fjøs. Og jeg tenker at jeg da, der hvor jeg er i livet nå, så har jeg muligheten til å velge hva jeg vil kjøpe. Og det har de aller, aller fleste i Norge. Så tenker jeg at det er egentlig forbrukeren som bestemmer her. Fordi at så lenge du får solgt masse svinekjøtt og kyllingkjøtt i butikken, så er folk fornøyde med det. Og da er det viktig at vi har regelverk som styrer at de dyrene har det bra. Men så har vi veldig mange som i større og større grad blir interessert i å gå ut og kjøpe nisjemat, lokalprodusert mat. Og der er jeg selv. Og så må det bli litt opp til forbruker og hver enkelt sin økonomi og situasjon, hvordan de vil gjøre det. Men jeg gjør det, jeg gjør det. Birte Usland i Bondelaget, det er vel, er det lett for Bondelaget å forsvare hvordan kyllinger blir oppdrettet? De får jo vel aldri gå særlig fritt, i hvert fall ikke under solen. Nei, men det er jo sånn at jeg gjentar, premissen for den diskusjonen må være at vi er best i verden i utgangspunktet. Og det betyr jo ikke at vi skal stoppe diskusjonen og stoppe utviklingen. Dette utvikler seg til alle tider og kommer til å fortsette å gjøre det. Mm. Men er det bra nok dyrevelferd for kyllinger og svin i Norge, tenker du? Det er jo en god diskusjon i seg selv, men for å kunne drive med kylling i Norge så må du ha egen kurs, du må være sertifisert. Og har du ikke god nok dyrevelferd, så får du ikke lov til å produsere så mye fremover før du har dette i orden igjen. Det blir sjekket på slakteriet for hver eneste slakting. Mm. I forhold til gris, så er det for eksempel sånn at i Norge, altså når grisen blir, grisen har jo behov for å rote og være aktiv. Og hvis han ikke får nok utløp for det, så kan han for eksempel finne ut at halen til nabogrisen, den er fin å tygge på. Og da har du to måter å løse det på. Da kan du enten ta og legge til rett i byngen for at han har noe å holde på med, eller du kan kutte vekk halen, problemløst. Det gjør de for eksempel i Tyskland, ikke sant? Mens i Norge har vi aldri kupert halen. Og vi har jo hatt delegasjoner på besøk fra Tyskland for å sjekke hvordan vi får det til i Norge, og da er jo spørsmålet, hvordan har dere klart den overgangen? Og svaret er at vi har aldri hatt en overgang, for vi har aldri gjort det. Sånn at det er noe med grunnplanker her, som jeg tenker må ligge på plass før vi tar en diskusjon om hvordan vi skal gå videre. Marianne Kulle i Dyrevernalliansen, er ikke du enig i det, eller er du enig i at Norge ligger bedre an enn mange andre land? Det er veldig uheldig når bondenæringen stadig gjentar den myten om at Norge er på verdenstoppen på dyrevelferd, fordi det stenger for nytenkning om hvordan vi kan bedre dyrevelferden. Hvis norske forbrukere stadig får høre den myten, så aktiviseres de jo ikke til å være villige til å betale for bedre dyrevelferd, fordi de tror at nytt Norge-merket produkter er godt nok. Nå er det jo sånn at det finnes ingen analyser som sammenligner på en ryddig måte dyrevelferden for eksempel i Tyskland med Norge. Man kan selvfølgelig vise til worst case, sånn som du gjorde nå med det mest intensive svineproduksjonen i Tyskland eller Storbritannia. Men så er det jo mye mer mangfold i de landene, for der er det ikke sånn at de alle følger kun minstekravene i regelverket som Nyt Norge tilsvarer. Det hjelper det ikke at det sertifiseres når det kun sertifiseres at de får være i en betongbinge mesteparten av livet med svært lite å gjøre. Halebiting er et ekstremt eksempel. Man skal ha det ganske ille før noen eventuelt begynner å bite på den andre. Mm. Du nevnte worst case. Vi skal høre om en annen worst case. I august så viste NRK en video som avslørte at levende kyr som ble transportert med lastebil fra EU-land til Tyrkia blir utsatt for store lidelser under transporten. Det er tre europeiske dyrevernorganisasjoner som har inspisert denne dyretransporten helt siden 2010. Siste gang var i juni i år, og de konkluderer med at dyrene lider unødig i 7 av 10 transporter. Og vi snakker nå om 10.000-tals transporter årlig. Og at samtlige 13 EU-land som eksporterer levende dyr til Tyrkia bryter EUs regelverk. Hør på dette. Certain countries in particular are allowing way too many animals on board, so they're in overcrowded conditions. And then we're seeing a lot of trucks that have
very poor design being accepted. For example, they'll put bulls on board with very large heads, and the water troughs are very small. They can't fit their whole head into the trough to be able to swallow up enough water. And then the other problem is drivers are not refilling their water tanks. And in the border, it's difficult. There's only one water hose. Noen land tillater alt for mange dyr i en vogn, så de står som sill i tønne. Andre ganger ser vi at vanntrauet ikke stort nok til at en okse med sitt store hode kan nå ned til vannet. Andre ganger igjen gir ikke sjåføren dyrene vann. And this past summer, on one day we saw 75 livestock trucks coming from Europe, waiting in line at this border. And sometimes the waits are 2, 3, even 4 days long. And there's no shade available for the trucks. So during the whole time the animals are on board, on trucks parked in the direct sun, and there's only one water hose inside the border. En dag i juni talte vi 75 lastebiler på grensen mellom Bulgaria og Tyrkia, fullpakket med kyr som ble stående i 2 og 3, ja opp til 4 døgn på grensen. Vognene sto i solskinnet uten skygge i opp til 40 graders varme. En vannslange var alt som fantes på grenseovergangen, sier Leslie Moffett I den nederlandske organisasjonen Eyes on Animals. So the animals became extremely thirsty. We saw pregnant heifers, mainly from Germany. 4 of them gave birth on the truck. And we saw many dead animals, dead young steers, young bulls. Uttørkede, ekstremt tørste dyr. Noen av dem fødte kalver I de skitne varme og trange vognene. Og vi så også døde dyr I vognene. Og situasjonen blitt verre år for år, I takt med at EUs eksport av levende dyr til Tyrkia øker. It's a very, very economically attractive market for Europe to dispose of its extra cattle. Noen av dyrene ender som melkekyr I Tyrkia. Andre blir sendt rett til slakting, og noe av dette kjøttet kommer tilbake til kjølediskene I matvarebutikkene I Europa som pølser eller koteletter. Men hvorfor eksporterer 13 EU-land kyrne sine til Tyrkia for slakt? Kunne de ikke like godt slakte dem I Europa? It comes down to pure economics, and that's where things get very sad, because animals are live, they're not just products, and yet as soon as they get on the truck, they're just seen as an economic product. So yes, it is cheaper to transport live animals rather than refrigerated carcass meat. The refrigeration life of the meat is then longer once it gets to Turkey if the animal arrives alive as opposed to as refrigerated meat. Det selvfølgelig et spørsmål om tilbud og etterspørsel, sier Leslie Moffett. Det også billigere å transportere levende dyr enn frossent kjøtt. Og det triste at vi behandler dyrene som en hvilken som helst handelsvare, ikke som levende organismer. Og EU-kommisjonen toer sine hender og viser til at det de enkelte medlemsstater som står ansvarlig for at dyretransportene følger EUs regler for hvor stor plass dyrene har krav på under transport, og at temperaturen ute ikke må overstige 30 grader. Regler vi kan dokumentere at systematisk blir brutt, sier Leslie Moffett. Ja, vi har ikke klart å bringe på det rene om noe av dette kjøttet havner I norske kjøttdisker eller ikke. En svensk veterinær sier det havner I svenske kjøttdisker. Vet du noe mer om dette, Marianne Kulø I Dyrealliansen? Nedover I Europa så det jo en del kynisk kjøttindustri som det her var eksempel på, som typisk transporterer dyrene over landegrenser, enten for å ale dem opp der det billigst, eller for å slakte dem. Og vi I Dyrevernalliansen, vi har gitt råd til norsk dagligvarehandel spesielt, der det største volumet av maten vi nordmenn kjøper om at de bør stille krav til sine leverandører om at det selvfølgelig skal unngås å transportere dyr som uegnet for transport, og at det skal være en human produksjon. Så der har norsk dagligvarehandel en jobb å gjøre. Men en ting hva dere anbefaler dagligvarer, men hva tror du skjer? Vet vi noe? Det som skjer at heldigvis så har både norsk matbransje og norske forbrukere begynt å våkne og begynt å bli interessert I å betale mer for dyrevelferd. Sånn at det flere gode prosesser på gang
der det nok blir bedre kontroll og merking. Mm. Birte Usland i Bondelaget, dette noen som opptar det? Ja, altså jeg orker ikke se denne reportasjen på NRK, for jeg blir så rasende at det går an. Ja. Og det liksom så langt unna den virkeligheten jeg opplever vi har her. Jeg har ikke lov til å sende høydrektige dyr på bilen i det hele tatt. Ikke sant? Jeg har ikke lov til å sende ku ut døra som har vondt i beinet. Transportøren har ikke lov til å ta imot den. Og det står mattilsynet på slakteri og sjekker at dyr er friskt når det kommer. Ikke sant? Jeg har kort vei til slakteriet. Det norske lønns- og arbeidsvilkår der. Det er et kontrollregime, en åpenhet og en rapportering som gjør at vi kan stole på at dette er under kontroll. Og da er det frustrerende, og det er jo selvfølgelig kostnadsdrivende, og da er det frustrerende at vi konkurrerer med annen standard i butikken, og på mange måter blir sammenlignet med den prisnivået vi har i det politiske ordskiftet, for eksempel. Mm. Hva, Marianne Kuhle, hva er de største dyrevelferdsproblemene? Du hører det står så bra til med oss i forhold til mange andre. Hva er da de største problemene når det gjelder dyrevelferd i norsk landbruk, etter ditt syn? Mm. Vi i Dyrevernalliansen jobber jo mest med intensivt landbruk, der du har de fleste, største antall dyr som lider mest. Og det er typisk svineproduksjon, kylling, kalkun, verpehøns. I sånn her intensivt landbruk, der presses dyrene hardt, svært lik den industrien nedover Europa. Det er nemlig avla for å vekse for raskt, mor og barn blir skilt alt for tidlig, de lever et ensformig liv som ikke er verdt å leve. Det må du få svare på, Birte Usland. Ja, hva som er den største utfordringen? Vi avler kyllinger som skal, for at de skal selektere på at de skal vokse raskt. Ja, det er blitt rammebetingelsen det, men jeg gjentar at utgangspunktet for å kunne drive med dette i Norge er at du har en kompetanse i bonden, at det er et høyt norsk nivå i utgangspunktet, og det må vi ta som fundament for diskusjonen, og så skal vi ta og videreutvikle derifra. Hva med lavpriskjeder som presser på for billig mat? Hvordan, i hvilken grad klarer norske bønder å stå imot et sånt press? Jeg synes jo de har en såpass stor plass i den norske offentligheten at uten samfunnsansvar er de jo overhovedet ikke. Og jeg husker, hvor stort er problemet, mener du, med denne at man skal ha billigere og billigere kjøtt? Ja, jeg synes jo det er et stort samfunnsproblem i mange aspekt, faktisk. For det har noe om at en produksjon bør gjenspeile seg det kostnaden det faktisk har. Og de må gjerne, det kan være mange grunner for at maten skal være billig, men jeg har begynt å si at hverken bonden eller jorda eller dyra kan gjøre det noe billigere, uten at vi går alvorlig på bekostning av bærekraft og fremtid, og da må noen begynne å ta ansvar. Ja. Det er blant annet Stortinget inne i bildet her. Hmm. Det er dyrt med dyrevelferd, Marianne Kuhle. Hvor dyrt blir det hvis det skulle bli sånn som dere ønsker det i Dyrevernalliansen? Det er dyrt å... Hvor mye mer må vi betale? Det er et ganske interessant spørsmål, fordi det er gjerne dyrt å få til endring, å investere og skaffe seg ny kompetanse, sånn som melkekyrene bør med å la kalv og ku gå sammen. Så må de bygge om flere fødebinger i fjøsen, for eksempel, og skaffe seg kunnskap. Så den endring er dyrt. Men når man først har gjort det, så kan man gjerne bli overrasket over å se at det kan lønne seg. En ny økonomisk studie gjort av Norsk institutt for landbruksøkonomisk forskning viser faktisk at å la kalven få gå die med mora kan gi økonomisk gevinst hvis gården også satser på kjøttproduksjon ved siden av, for eksempel. Men nå er det jo sånn at... Er det en idé for deg, Birte Usland? Ja, norsk landbruk har jo i alle fall lenge... Men tenk deg på dine melkekyr. Ja, og så la de gå... Og andre praksis her. Jeg tror ikke det er noe annerledes hos meg enn hos veldig mange andre, og da ender vi opp med det som har vært ønsket for norsk landbruk lenge. Altså, vi må ha investeringsmidler som er tilpasset de ressursene og den virkeligheten vi har i Norge, og det går jo blant annet på å kunne legge til rette for andre ting, og ikke at vi skal ha... Altså, nå går litt av retorikken på at vi må bli store og hermetivt effektive via den veien der, men vi kan aldri bli Danmark og Tyskland eller Skottland. Vi er Norge og må basere oss på de norske ressursene og de lokale forholdene vi har, og derifra utvikle dette. Karianne Nordbø, jeg har skjønt at du er litt optimistisk på norsk dyrevelferdsvegne for fremtiden. Hvorfor det?
Jo, jeg ser jo i større og større grad at det er, og det er når alt koker jo ned til at det er forbrukeren som bestemmer, det er forbrukeren som sitter med lommeboka si og skal bestemme hva han har lyst til å kjøpe. Og det er jo større og større marked for lokal nisjemat. Vi har bondens marked rundt omkring i Norge, og jeg selger alt lammekjøttet, ikke alt, men mye av lammekjøttet mitt selger jeg rett fra gården, og det er det flere og flere som gjør bare her i Nissedal. Mm. På Nissedal så får du kjøpt både kalvekjøtt og lammekjøtt, og reiser du bare til nabokommunene, så får du ann og kylling og gås og solte går i Drangedal. Så dette her vil forbrukeren ha. Så jeg tror jo egentlig de betaler, at det er de betaler da mer for gårdsprodukter enn de vil gjøre i frysedisken eller kjøttdisken ja, det gjør på superen. De er villige til det for å vite hvor maten kommer fra. Og så har jeg lyst til å si til det innslaget, at der må jeg bare si at der er jeg så enig med bondelaget i, at det med import, altså, dette sier noe om at forbrukeren, du må gjerne kjøpe deg en fransk ost, og du skal gjerne kjøpe deg ditt spennende mat i butikken, men vær opp på den importerte maten, og sånne forhold vi hørte det innslaget finnes ikke i Norge. Og vi er i så liten grad selvforsynt i dette landet. Det er bare å høre på FN som sier at vi bør satse på familielandbruk, og da kommer dette inn igjen med nisjemat og lokal mat. La de små gårdene i Norge få lov å produsere lokal mat som folk kommer til garen og henter og kjøper, eventuelt drar til bondens marked, og vet at det er trygg, norsk, sunn, god mat. Og når vi importerer mat, så må vi være sikre på at dyrevelferden er på samme nivå som i Norge. Så jeg er optimist, ja. Jeg er helt sikker på at dette her vil folk ha. Ja. Og det er snakk om å opplyse, og det er snakk om å de kreftene som dyrevernalliansen representerer i dag, og som bondelaget representerer i dag, de drar jo egentlig i samme retning. Når jeg hører på de damene, så er de enige i mange ting. Vi skal tilbake til dette med merkingen. Vi har jo merking av økologisk kjøtt i dag. Mm-hmm. Selv om utvalget ikke alltid er særlig imponerende. I hvert fall i norske butikker. Men er ikke det god nok merking, Marianne Kuhle? Må vi ha en tilleggsmerking i tillegg til økologisk? Vi har jo vært medlem av Debio, som merker økologisk mat, i flere år, og satt oss inn og sammenlignet regelverket med det som er minstekrav i norsk forskrift. Og da ser vi jo at det varierer veldig fra husdyrslag til husdyrslag. For noen er det nesten ikke forskjell på økologisk versus vanlig, og for andre, sånn som egg fra verpehøns, så er det en betydelig forskjell, eller er det en slags garanti for bedre dyrevelferd. Men akkurat denne casen med nyr, den osten vi nå dyrevelferdsmerker, viser jo behovet for noe mer enn bare økologisk regelverk. Fordi den gården er økologisk, men et hav av forskjell i bedre dyrevelferd sammenlignet med minstekravene i økologisk regelverk. Hva skjer etter dette pilotprosjektet da? Skal dere utvide dette? Vi blir nå å samle inn tilbakemeldinger fra matbransjen, forbrukere, bønder og myndighetene. Og så er det om å få i gang et samarbeid med flere aktører, sånn at vi får til en nasjonal ordning som gagner flest mulig, både forbrukere og dyr. Jeg var i Strømstad i helgen, og så var jeg og kjøpte kjøtt, eller kjøttdisken i Europris i Strømstad, og der står det en søt dame med et stort forkle, og på forkle står det «Spør meg om billig kjøtt». Kommer den dagen da det kanskje står noe annet på det forklet, at det blir et større konkurransefortrinn med dyrevelferd enn med lave priser? Er det lov å, er det mulig å tro det? Hvem har lyst til å svare på det? Det er jo ingen tvil om at forbrukerne ønsker å gjøre en god deal, så de trenger å bli bekymret først og få mer informasjon, som jo vi i Dyrevernalliansen jobber med, blant annet å få inn i skoleverket. Og da, når flere gir riktig informasjon, så blir forbrukerne å ikke være interessert i bare billig kjøtt lenger. Vi får håpe du får rett. Takk til fagleder og sivilagronom i Dyrevernalliansen Marianne Kuhle, Birte Usland fra Norges Bondelag og bonde Kari Anne Nordbø. Takk skal dere ha.